Du kjenner klimaet på kroppen. Klima vær, vind og temperaturer. Det påvirker vannet vi drikker, maten vi spiser, og livene vi, og ikke minst våre barn, lever. Vi igjen påvirker klimaet gjennom utslippene våre. Det offentlige og næringslivet jobber med å få ned sine klimagassutslipp. Men det finnes også en tredje gruppe. Den direkte årsak til 2/3 av alt utslipp. Det utslippene hver enkelt står for gjennom forbruk av varer og tjenester. Det vil si deg og meg. Vi har i Asker kommune i mange år jobbet med mange ulike klimatiltak. Og dette har gitt resultater. Men det vi har manglet et verktøy som kan gi oss oversikt over innbyggernes klimafotavtrykk. Og vi har heller ikke noen datagrunnlag som kan vise oss om vi på riktig vei. Men Folkets fotavtrykk det en plattform som kan hjelpe oss med nettopp dette. De fleste ønsker å leve bærekraftig. Men når du står der i kjøpsøyeblikket, så har du ikke god nok informasjon til å si hvilken alternativ som egentlig best. Tenk om alt av varer og tjenester du brukte hadde den informasjonen om utslipp innbakt i seg. Da kunne du faktisk ta gode valg. Og for å få til det, så må vi sette sammen data fra mange ulike kilder. Og vi må forstå sammenhengen mellom dem. Og da kan vi dulte eller nudge, sånn at det blir naturlig for folk å bevege seg i en mer bærekraftig retning. Verktøyene vi lager baserer seg på gjenbruk av kvalitetsdata på tvers av mange sektorer og bransjer. Og dataene de finnes allerede. De bare satt sammen på en ny måte og brukt smartere. Dette prosjektet et veldig, veldig godt eksempel på hvordan det offentlige og næringslivet kan jobbe sammen om det grønne skiftet. Vi jobber med å legge til rette for at innbyggerne og næringslivet skal kunne ta gode klimavalg. Og da det viktig at de har muligheten for å se effektene av de klimavalgene de tar. Data alene inspirerer ingen. Men i data er det sammenhenger som kan hjelpe oss se, forstå og til en viss grad forutse hva som viktig for å ta riktige valg. Og de valgene gjelder seg både for bærekraft, men også for andre samfunnsoppdrag. Ved å formidle den informasjonen på en god måte så blir den forståelig. Og dermed kan individer som deg og meg, men også det offentlige og bedrifter, ta de i bruk i praksis. Og skal vi lykkes med det, så kreves det samarbeid. I et økosystem av lovlig bruk av lovlige data. Det unike med Folkets fotavtrykk at vi kan følge med på utslippene og se effekten av de tiltakene vi gjør. Så kan vi endre kurs der det behov og forsterke det som faktisk virker. Folkets fotavtrykk et samarbeid mellom det offentlige og private. Og vi skal faktisk måle og dermed redusere CO2-utslipp fra oss alle. Og både måling og endring mulig. Og nå åpner vi for at alle kan bli med på reisen mot et mer bærekraftig forbruk. Men det så viktig da, dette med klima? Jeg tror vi alle har fått med oss at klimagassutslippene må ned. Den gode nyheten at vi alle kan gjøre noe med det. For det vi, du og jeg, som tungen på vektskålen.